Hej Elisabeth! Kom in! Där är du! Hej hej! Ja! Hej! Och så går det med dig? Nej, det går helt greit. Ja. Ja. Du är ju i sykemelding nu, men kunde du ha kommit tillbaka igen till jobb? Alltså, det har bara gått ett par dagar och jag tränger mycket längre tid än bara ett par dagar på att komma in. Så det ja, jag skjønner det, men det har man rett seg ikke på. Det roer? Nei, vi har ikke penger eller budsjetter. Men altså, jeg går ikke bort tilbake dit, altså. Det gjør jeg ikke. Jeg har ikke tenkt å gå inn i det huset der igjen. Det skjer ikke. Nei, men da tror jeg nesten vi må bruke de pengene vi bruker på noen andre som faktisk kan ta jobben. Så, Mener du? Jeg tror rett og slett vi må la det gå. Det er bare sånn det. What? Er du seriøs? Nei, dette her er bare noe dritt. Jeg gidder ikke dette lenger, rett og slett. Hva faen må jeg høre fra advokaten min? Hei, Viola! Du er akkurat du er leiligheter. Ok. Kom og sett deg. Ja. Hei. Hei. Du, det var en stund siden. Ja, jeg har nettopp tilbake fra å sitte i 71 ganger nord. Så det er ærlig å være hjemme. Ja, sant det. Men du, er du hissig på et nytt jobboppdrag? Ja, hva er det du tenker? Ja, for du skjønner at Elisabeth, hun slutter nylig. Mm-hmm. Og vi trenger noen til å ta over i åndenes makt for henne. Ok. Er det noe du kunne tenke deg, eller? Ja. Ja, for du så du siste episode. Ja. Mm. Ja. Vi må tilbake og redde dem. Ja, de er der fortsatt? De er der fortsatt. Må vi ikke ringe politiet nå? Nei, jeg synes vi skal ta det. Ok, ja, jo, ja. Så det har vært utrolig bra om du kunne tatt det, altså. Ja, nei, men jeg gjør det gjerne. Kult! Ja? Da sier vi det. Ok, ja. Men før jeg går bort der, så vil jeg gjerne at du skal ringe Ingolf og en lege. Jeg har finnet nummeret til. Ok. Er det greit? Ja. Og hvis du kan, så gjerne gå opp der før torsdag kveld. Torsdag kveld, ja. Men det er supert. Da sender jeg numrene på melding til deg med en gang. Ja, ok. Kjempe, Viola. Snakkes! Snakkes! Kom inn! Hei! Viola Vesel. Hyggelig. Og Løvse. Hei, hei. Hyggelig. Hyggelig. Ja. Ja? Var du fra fjernsynet? Stemmer? Mm-hmm. Ja. Ja. Ja, vi snakket jo litt på telefonen. Men hva var det du... fikk ikke med meg helt hva det var du ville? Vi driver å spille i en serie. Vi har kommet i en veldig vanskelig situasjon nå. Vi tror vi har med dæmoner å gjøre. Dæmoner? Dæmoner. En av personene er gravide, og vi trenger medisinsk hjelp. Vi trenger en lege. Og det hadde vært veldig, veldig fint om du kunne vært med. Jo, ja, men det finner jeg til, tror jeg. Ok. Når tenker du å gjøre det her, da? Helst i morgen kveld. I morgen? Mhm. Ja. Ja, det tror jeg er en god idé, for det er jo snakk om en gravid dame. Og gravide dame, de bør man helst, altså man bør være litt rask da, før dumme ting begynner å skje da. Ja, flotte greier. Ja, supert. Ok, da sender jeg deg adresse. Ja, flotte greier. Ja, ok, flott. Tusen takk skal du ha. Takk skal du ha. Ha det. Ha det bra. Ingolf er det da. Ingolf, ja. Ja, riktig. Ja. Ja. Vi er da.
Fågel og... Ja, det var riktig Oppsal, og det er kjempe. Ja, det er her huset, altså. Ja, det er her huset. Du, vi må inn og få redda disse her, ja. Kan dere... Kan dere være her alene i den tilstanden? Nei. Ja, det er godt. Jeg kan ikke så mye om graviditet og den tingen, så det er godt at du er med. Ja, graviditet, det... Kan jo være mye. Det kan være en feil ting. Graviditet, ja. Det... En vond ting, har jeg hørt. Skal vi gå inn? Ja. Ja. Ja, det var det. Det er nesten litt kaldere der inne, for jeg føler at her er det galt. Ja, jeg vil ikke bage, altså. Men du minner meg litt om et hus på Kvarsten... Nei, Måsheimmoen her, faktisk. Ja. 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 Og det er et annet der som har vært et hus som ligner litt på det. Ja. Faktisk. Det er et flott hus. Flott hus. Mm. Absolutt. Ja, det er det. Nei, jeg har datteren. Ja, det... Tomme datteren med. Ja. Jeg tenkte... Ja, altså... Mora er jo... Hun døde jo for noen år siden, ikke sant? Ja. Og skal ikke være der og helt alene hjemme. Så jeg tenkte hun kunne bli litt med på jobb til pappa og se hva han driver litt med. Og kanskje prøve seg litt selv. Hun sier at av og til kan hun føle litt på seg, så... Ja, vi bør kanskje prøve å finne dem ganske... Ja, jeg tror det var en god idé å bare ta oss og gå rundt hele huset, ja. Så vi ikke passerer forbi. Det er jo greit å finne dem så fort som mulig. Ja, det er jo greit med gravid og andre snakk om, så... Hun har kanskje vondt. Det tenker jeg. Jeg lurer på om... Vi begynner i etasjen her, da. Her var det kaldt. Her var det... Jeg kan ikke se ut. Kjøkkenet. Jeg har aldri vært her inne. Her var det låst. Det er til en annen dør til kjøkkenet, men jeg regner med denne er låst. Så jeg tenker at vi går egentlig opp her, for det er ikke så mye mer her enn det. Vi går opp, faktisk. Ok. Ja. Kommer du, Åge? Jo! Jo! Nei, ok, vent da. Kan jeg la kameraen gå opp først? Ja. Bare så ja, han kan jo. Det er jo kult. Ja. Og når han står der oppe og filmer. Ja, det ja. Er... Ja, du går opp. Ja. Da går vi. Nå har det seg sånn at det er to trapper. Ok. To trapper? To trapper. En trapp der og en nifs trapp der. Som jeg tenker jeg skal gå i alene. Fordi det, jeg tror det er best at jeg går i den alene. Altså. Og så går det opp den andre trappa, den trygge. Og så møtes vi oppe på toppen der. Hvis det er noen da som prøver å komme seg vekk, så kommer vi fra begge sider. Mm. Så ta begge sider. Men sånn er det. Men da ses vi der oppe, eh? Så bare rop ut. Ja. Vi ses der oppe, ja. Vi ses der oppe. Ja. Ja. Piano.
ingenting å være redd for. Du må være forsiktig. Du må være veldig, veldig forsiktig.
Oppdaget han det? Var han det? Nei, han så meg nesten, men jeg klarte å snike meg forbi han. Det er bra. Skal vi gå ned og så finne... Åpne opp kjøkkenet og finne kors og ned og ta han? Ja, vi må jo nesten... Fra nå på den gode siden. Ja? Ja. Come on, nå gjør vi det. Sånn at jeg kan føle på meg at demonene kommer her i egen form. Og det betyr at jeg får valgt det. Det er alt for farlig for deg å være her nå. Nå må du la pappa gjøre det han er ment å gjøre. Og så må du være snill og sette deg inn i bilen og bli med deg, ok? Ja, ok. Ok? Jeg håper vi ses igjen. Ok, ha det bra.